me feel like a rebel, but I will not give you a reason to destroy me more and more again and again. Jævla hviter. Åh! Oh! Faen! Hva skjedde? Nei, akkurat. Fuck on! It's the captain speaking. Can Knut Halvor Slotta Dukane come to the, plane, please? Yeah. Åh, fuck, nei. Jo da. Vent, hæ? What the fuck? Åh, skjedde i starten. Ok, men jeg har i hvert fall drept 4 stykker. Berg? Hva er det som ikke? Ja, Lelanders. Vil du gå på private, eller ikke? Om jeg vil. Åh, herregud. Sorry, jeg er liksom... Jeg er jævlig trøtt med den, så... Mhm. Men, hva sa du? Ja, vil du gå i samtale en og en? Fordi de her gamer... Og det er jævlig kjedelig for deg, liksom. Nei, for jeg regner med at du gidder ikke å skru på kamera her. Ja, nei. Ja, det er... Men... Vi kan snakke som er ok? Nei, jeg kan snakke med dem to. De virker koselig, altså. Natta, da. Natta. Ha det. Jeg regner med at jeg... Oh my god! Oh my god! Putin! Hun sa Putin! Hun sa retard igjen. Ok, ha det! Ha det!